Jeg heter Olav Rongli, og jeg er seksjonsleder i PST. Det er viktig at det er trygt å være politiker og myndighetsperson i Norge. PST har en rolle i å sørge for dette, og det er enkelte utviklingstrekk vi ønsker å rette fokus mot. Tenk deg at du er en engasjert ungdomspolitiker eller en lokalpolitiker på deltid, og at ditt politiske budskap blir møtt med hets, sjikane og trusler. Gjerne på sosiale medier, der det er vanskelig å vite hvem som står bak. Enkelte slike ytringer kan være straffbare, men selv de som ikke er det, kan resultere i frykt og at politikerne begrenser sine meninger eller avstår for å være politisk aktiv i det hele tatt. Hvilke politikere og myndighetspersoner som er mest utsatt avhenger av flere forhold. Blant annet om de er ansvarlig for politiske saker som har flere opplever som kontroversielle, og hvor mye medieoppmerksomhet de utsettes for. Politisk engasjement er en sentral verdi i vårt samfunn. Dersom deltakelse etter rammes, kan det over tid være en trussel mot demokratiet. Det vurderes som lite sannsynlig at norske myndighetspersoner vil bli utsatt for alvorlige volds- og terrorhandlinger. Og det mest sannsynlige scenario ved en eventuell konfrontasjon eller mindre alvorlig voldshandling er en person som handler spontant i en situasjon der vedkommende ved en tilfeldighet eller bevisst oppsøkt et sted hvor myndighetspersonen er til stede. Hensikten vil mest sannsynlig være å få oppmerksomhet eller å skape frykt og ikke å påføre alvorlig kroppsskade. Vi vil i 2022 fortsatt se et relativt stort omfang av hets, hatefulle ytringer og trusler bli rettet mot norske myndighetspersoner fra personer uten en ideologisk overbevisning. De som står bak denne typen aktivitet mobiliseres ofte av personlige frustrasjoner og livskriser de mener at myndighetspersoner er ansvarlig for. Erfaring viser at flere av disse er personer med psykiske lidelser som er drevet av opplevelse av berettiget harme. Norske myndigheter er sentrale i fiendebildet til høyreekstreme. Og myndighetspersoner er et av flere mål som kan bli rammet i en eventuell høyreekstrem terrorhandling. Høyreekstreme anklager myndighetene og politikere for landssvik, og særlig venstresiden i norsk politikk rammes av konspirasjonsteorier. Vi har også registrert en økende aktivitet i antistatlige strømninger i Norge de siste årene. For personer som forfekter et antistatlig synspunkt, er myndighetspersoner sentrale i fiendebildet. Høyreekstreme og personer med antistatlige overbevisninger står dessuten samlet i deres motstand mot myndighetenes covid-19-håndtering, noe som forventes å vedvare så lenge pandemien pågår. Tematikk knyttet til myndighetenes håndtering av pandemien vil fortsette å mobilisere enkelte til myndighetshat i 2022. Dette gjelder politiske diskusjoner og beslutninger om innføring av nye nasjonale tiltak, vaksinepass og massevaksinering, særlig av barn og unge. Trusselaktører i denne forbindelse vil være både ekstremister og personer uten en ideologisk overbevisning.